Ja. Jeg vet ikke hvorfor, men det var veldig stort i hvert fall. Så det var litt morsomt. Vi lo litt av det etterpå. Egentlig når jeg begynte å løpe, det var jo fordi jeg sluttet å spille fotball. Og så tenkte jeg at jeg måtte ha et eller annet som jeg kunne trene mot. Da, fordi at jeg syntes det skulle være en ekstra kjekt å ha noe å trene til. Og så har jeg tenkt motbakkeløping eller sykling. Det var liksom planen min. Og så fant jeg ut at sykling det tok for lang tid. Det var kjappere å bare løpe opp på et fjell og ned igjen. Så det var det jeg liksom tenkte at det var det som var. Det å trene mot motbakkeløping. Og så har jeg skjønt etter hvert at det ligger mye mer enn det, og det tar mye mer tid. Men i utgangspunktet skulle det bare begynne som en liten hobby, på en måte. Og så ballet jo det på seg etter hvert når det viste seg at jeg kanskje kunne bli ganske flink på det. Sånn at da ble det mer en livsstil etter hvert. Og det er det der med at jeg er glad i å være ute. Jeg tror det er det også på en måte gjør, og det der å kunne bevege seg ute. Jeg har jo holdt på med hester i alle år, og da har vi jo litt ridd i terrenget. For det er fort. Så får du på en måte en naturopplevelse på veien. Og så har jeg ridd sammen med en veldig god venninne, og vi hadde alltid sånn, okay, hvis du så en ugle eller en hjort eller et eller annet i tillegg når vi var ute og ridde, da kunne ikke vi makse den rideturen, for da hadde du fått en naturopplevelse, og vi hadde vært ute og ridd. Og sånn er jeg litt når jeg løper også. Det er en perfekt måte å komme seg ut på, og få luftet hodet. Men det første løpet jeg meldte meg på, det var Fløyen opp. Og det går i mai, og da følger du fra Vetrelidsanmenningen, så går du Fløysvingen opp. Og da traff jeg en, og det var først, da hadde jeg to måneder siden jeg hadde sluttet å spille fotball, og så hadde jeg liksom trent mot å løpe mot bakke, da i de to månedene. Og så traff jeg en som jeg hadde gått på barneskole og ungdomsskole med, så jeg ikke hadde snakket med mange nå, så jeg hadde også studert juss med. Og så sier han, gud, har du begynt å løpe mot bakke løp? Ja, sier dette mitt første løp. I dag, jeg har trent i to måneder liksom, til dette løpet her, så dette er jeg skikkelig spent. Ja, hva tror du at du kommer til å bruke? Ja, 20 minutter, sier jeg sånn. Og han bare, ser jeg at han liksom himler litt med øynene og, ja, ja, ok, lykke til. Og så kom jeg jo opp, og så ser jeg han når jeg kommer, og så pikket jeg han i skulderen, og sier jeg, hei, gikk det bra med deg? Han bare, hæ, er du oppe nå? Og da hadde jeg brukt 20 minutter og 30 sekunder. Og da var han helt liksom, å Gud, du må jo begynne å løpe, dette her passer for deg. Og jeg liksom, Gud, kanskje, ja. Vi går hjem med IBFG Bergen Løpeklubb. Der er vi på fellestreninger hver lørdag oppe i Fana. Og det er veldig, veldig kjekt. En kjempefin gjeng. Og det er jo der han, Jan Fjærestad, som er treneren min, er på disse fellestreningene. Det er jo også fellestrening tirsdag og torsdag. Men vi er der kun lørdag, for det er langt å reise. Hun løper både korte intervaller, og hun løper lange intervaller, og hun løper fort sammenhengende, og hun løper bakketrening. Så det er et variert treningsopplegg da. Der vi har blitt kjent med Anita mest på treningsleir og alle treningene. Hun er jo her alltid på lørdagstreningene, og så er hun nå det siste året har hun vært med på onsdagstreningen også når vi løper i fjellet. Så da er det veldig ofte meg og hun og Jan Fjærestad og kanskje et par til som er på tur. Nei, det som imponerer meg aller mest, det er vel måten hun er på. Altså, hun er jo en solstråle. Altså, det er sjeldent et nei fra den munnen, sånn som jeg opplever det. Jeg vet ikke hvordan Jim har det hjemme, men sånn som vi opplever det, så er det smiler hun og ler og skaper godt humør uansett. Det er veldig sjeldent jeg har sett henne sint. Jeg har sett henne litt sånn pist på ene treningen der, da vi løp intervaller inn i Siljestølen, og det synes jeg var litt morsomt da, for da lå vi i rygg på Robert. Robert, så kom Anita, så kom jeg, og så kom en som heter Ketil bak. Først løp jeg forbi Anita for å tette en luke, så da falt hun litt bak Robert. Og så gjorde Ketil det samme, og da gikk det en liten faen i henne, så da løp hun forbi begge to, og så bak Robert igjen. For det var der hun skulle være. Så det var litt morsomt, vi lo litt av det etterpå selvfølgelig. Men altså, hun er et fantastisk vesen. Ja, hun er veldig godt gjennomtrent, og hun er både sterk, hun er sterk i motbakker, hun er sterk på løper alt fra 800 meter til halvmaraton og enda lenger i terrenget. Og hun er jo rask, for hun har jo spilt fotball tidligere, så hun har liksom alle ting hun skal til.
det vi trener mest på nå er liksom den mentale biten, for der har hun fremdeles litt å hente. Nei, sånn så fikk vi jo litt grann gratis denne sesongen som var da, på grunn av at alle hennes ideelle konkurranser ble avlyst. Altså hele motbakkecupen forsvant, og internasjonalt mesterskap i motbakke forsvant. Sant? Så det da ble arrangert mye av var på bane da. Og hun kunne ikke tenke seg å løpe på bane i det hele tatt egentlig da. Men hun lot seg overtale da. Så endte vel opp med at hun har satt en 5-6 kretsrekorder i sin aldersklasse i friidrett da. Og da blir det jo litt tøffere, for der er det alt så målbart. Når hun løper et motbakkeløp, så kan ikke jeg se henne, jeg kan ikke pushe henne. Men det er klart, hun har jo fremdeles potensial og mer å gå på da. Og hun deltar jo og kvalifiserer seg ut til Europamesterskap og verdensmesterskap i motbakke, så... Det har vært noen lange turer hjem igjen i bilen, men det går... Det er lov å være skuffet over egen prestasjon. Selvfølgelig, hun er som alle andre. Ja. Ups and downs. Men jeg liker å løpe de samme løpene flere ganger, nettopp for det at du skal da kunne se om du blir bedre på en måte. For det er jo det som er den beste målingen, hvis du vil måle deg til noe. Da. Jeg liker ikke å si at jeg skal angre på noe, men jeg kan jo kanskje si at jeg angrer litt på at jeg ikke satset på fotball litt tidligere. At jeg kanskje hadde klart å komme meg og blitt kanskje enda mer, en enda bedre fotballspiller da. Det ble kanskje litt for mange baller i luften, at jeg skulle ha hester, og jeg skulle det, og så skulle på skole, og så ble det litt sånn halvveis. Men det var, har vært en veldig kjekk fotballkarriere for deg, også. Og livet har jo vært bra, så derfor så sier jeg like ikke at, sier at jeg angrer, sant? For det gjør jeg egentlig ikke. For det, livet har egentlig gått veldig fint hele veien. Sånn at, og det er mange som spør om jeg ikke angrer på at jeg har begynt å løpe før, for eksempel. Og det kan jo du si at ja, det hadde jo sikkert vært gunstig, sant? Men du hadde ikke løpt nå. Så da hadde ikke jeg fått denne på en måte, bonusen jeg har nå med å være voksen og få lov til å liksom, leve det livet jeg gjør. Da. Så jeg synes det er veldig fint med å få, liksom, få lov å jobbe litt med løpingen. Og så har jeg en fin jobb ved siden av, så jeg kan jobbe litt mindre på, sånn at jeg har tid til begge deler. Så jeg synes på en måte det har jo løst seg bra. Så når du løper, spesielt når du løper et løp, så har du mange, og jo lenger løpet er, vil jeg si, jo mer på en måte følelser vil du få gjennom løpet. Sant? For da kommer du inn i stadier hvor du er sliten og mindre sliten, og at du plutselig får en god periode igjen. Og da har du litt sånne motstridende følelser i kroppen. Liksom, hvorfor gjør du dette her? Og er det nødvendig å slite det sånn ut? Er det verdt det? Altså, det kan jeg tenke. Til at jeg kan tenke, herregud på fantastisk dette, og dette er en god følelse, og kom igjen, nå er det bare å spa på. Og så går det der, det er en sånn evig diskusjon egentlig, men de løpene du gjør det best i, synes jeg da, det er der da det er minst diskusjon. Det er det minst som går gjennom hodet på en måte, da har du den beste flyten. Jo mer diskusjoner, jo mer, synes jeg da, at da blir det litt mer sånn midt på treet kanskje. Men det er jo nok forskjellig fra person til person hvordan det fungerer. Men litt diskusjoner er det alltid. Du vil alltid kjenne på litt gode og litt dårlige følelser. Men det beste er jo på en måte den følelsen når du er ferdig. Uansett om du har gjort det godt eller dårlig, så er det en god følelse å være ferdig. Men selvfølgelig enda bedre følelse hvis du selv føler at du har gjort ditt beste. Da. Og fått ut det du er god for. Jeg blir alltid veldig nervøs før jeg skal konkurrere, for eksempel. Det tror jeg alle de fleste som konkurrerer blir. Ekstremt nervøs, og jeg er veldig god på å snakke meg ned, at jeg ikke er så god, eller at jeg er dårligere enn de andre som er med, for eksempel. Så der har jeg jobbet masse med meg selv om å prøve å snakke meg opp i stedet for det. Så jeg synes jeg har blitt bedre på det, men for dette er jeg egentlig ganske flink å snakke meg opp ellers i livet. Så derfor så prøver jeg å dra det med meg inn i løperen, Anita også. Det var veldig tydelig stolsen et år, og da var det en da prøvde jeg, da hadde jeg bestemt meg på forhånd at jeg skulle snakke meg opp underveis. Og så var det liksom den ene som sa sånn, åh, dette går så fint, det går så bra, du er så flink. Og jeg liksom, åh. Og så var han, det gjør det ikke, det går alt for sent. Og så prøvde jeg, og så ble det sånn, akkurat jeg følte de diskuterte, det var veldig surrealistisk. Så kom jeg opp, det ble en dårlig tid, det ble vel nummer to, men det var mye dårligere enn jeg hadde tenkt. For da har jeg vært alt for grei med meg selv. Da har jeg vært veldig sånn, åh, gud, dette går så fint, ingen problem. Og da går det for sent. Hvis du tenker sånn, det skal gjøre vondt.
Det er ikke noe ondt, så går det for sent. Åh, du kan løpe langt. Det ligger jo her oppe. Alt. Så det er litt annerledes om vi løper Siljustølen, for det, du kan ikke sammenligne det med en skråning som Stolsekleiven eller Ulriken opp og de tingene der. Så der er hun i en egen klasse beinhard. Og da vil jeg si at det løpet jeg hadde i september 2020, som var Torvik brukt 6 topper, det er det løpet jeg er mest fornøyd med. For det, og det, en ting er at jeg vant, og jeg tok løperekord med mange minutter. Og den løperekorden var satt en som heter Johanna Åstrøm, en svensk fjelløper som var kåret en av verdens beste fjelløpere i 2019. Så det, og hun var med i løpet. Men det er ikke bare det jeg er så fornøyd med. Det som jeg er så fornøyd med det løpet, det er at jeg klarte på en måte å fortelle meg selv at du er god. Du er god nok. Og derfor tror jeg at jeg gjorde det så bra, at jeg klarte det. Og det tror jeg er det eneste gang jeg har fått det til. Det ble litt sånn. Ja. Jeg vet ikke hvorfor, men det var veldig stort i hvert fall. På en måte det er det som... Ja, det er derfor jeg er så fornøyd med det. For dette klarte på en måte. Og da fikk jeg liksom vist at jeg er bedre enn det mange tror. Som jeg vet egentlig selv at jeg er, men som jeg ikke tør å liksom si da. Ja. Og det er jo veldig sånn... Og det er jo det jeg har vært minst tøff med. Det er det, jeg løper masse baneløp i 2020 for at jeg skulle bli tøffere på en måte. Men det er det sikkert han treneren min har mistenkt meg for, at jeg på en måte ikke har... Når det kommer de dårlige fasene, så snakker vi helt ned, sant? Og så... Mens på et baneløp, hvis du gjør det der, så faller du helt igjennom. Da er det så synlig at du på en måte gir opp. Så da er det liksom det der å liksom ta med deg det der at du skal... Altså, det er ikke sånn. Du vil ikke ha, det er ikke sånn som du vil ha det til. Det er bare til å stå på, nå må du bare... Og det tenkte jeg i går når jeg hadde denne 15 km-støkten også. Det er ikke det at det er så tungt, men det blir så kjedelig. Så blir du litt trøtt og litt sliten i muskulaturen. Og da begynte jeg også å fokusere på det og tenke at vet du hva, det er akkurat dette du skal bli bedre på. Nå er det bare til å løpe. Det koster deg ingenting. Det gjør jo egentlig ikke det. Det koster meg ingenting. Men det koster meg noe oppi her, men sånn fysisk koster det ikke noe. Så det er bare til å løpe. Og da, så det sa jeg til Jim når jeg kom hjem og sa, ja, det var en kjempe mental trening at du liksom tenker på de der tingene som er min store svakhet. Ja, men nå går det fint. Nå skal jeg slutte å grine. Det er veldig fløyt, men greit. Jeg er jo sånn også. Jeg er sånn som griner. Jeg kan grine av Friends på TV, liksom. Så... Så det er... Ja. Men så er det andre motivasjonsfaktorer i forhold til det der at du kommer med Gud. Hvis du har en litt tung dag, så blir du lettere til sinns når du er ferdig. For da har du fått endorfiner og disse tingene. Og kroppen har fått på en måte tilfredsstilt den bevegelseslysten, da. Jeg føler at jeg har det. Men jeg tror alle har den i mer eller mindre grad. Sånn, for vi er jo skapt til å bevege oss. Selv om noen liker det bedre enn andre, så er vi på en måte likevel. Vi har jo samme anatomien. Så alle vil nok på en måte like å være beveget. Og jeg tror det er det som gjør at det er mentalt viktig å være i bevegelse. Mm. Jeg tenker at det viktigste er å begynne å få det som en vane. Og hvis alt som er en vane, det går jo lettere å få gjennomført. Sant? Og hvis du da setter deg et mål selv, at du tenker at denne uken så skal jeg komme meg ut tirsdag og torsdag, for de dagene har jeg ingenting av, for eksempel. Og hvis du liksom tenker på at det er en plan, og du liker å gjennomføre planen din, så er det kanskje lettere enn i stedet for en litt sånn uklar plan om at ja, kanskje jeg får tid tirsdag hvis om så at det. For da er det mye lettere å si nei, jeg fikk ikke tid. Men hvis du sitter på forhånd og planlegger og tenker at da har jeg tid, og da har jeg tid, da gjør jeg det. Og hvis du har tid, og det har mannen min slitt med før, at han mente at hvis han først skulle ut, så måtte han være ute 2 timer. En halvtime, det er ikke vits. Og da blir det litt sånn, det er bare tull. En halvtime er mye bedre enn 2 timer. Hvis du har 20 minutter, så er det mye bedre enn 0 minutter. Har du 45 minutter, kjempebra, da har du 45 minutter. Da bruker du de. Så det er ikke et sett for store mål, på en måte, for da blir det lettere å utsette det. Og det er vanskeligere å få det gjennomført. Ha korte, greie, små mål. Og så kan de heller bli litt større enn du hadde planlagt, da. Sånn at de blir ingenting. Jeg kan ikke kommentere på nåværende tidspunkt. Du spiller spill, Manita. Det er jo risikosport.